Pappa, du vet at boten for å bruke mobil mens du kjører på over 10 000 kroner nå? Sorry. Jeg skulle bare bytte sang. Dessuten kan det hende at vi krasjer. Jonathan og datteren hans var på vei hjem fra en teaterforestilling. Vinduene var åpne, og vinden blåste inn. Endelig hadde han fått tilbringe litt tid sammen med datteren sin. Kanskje ting endelig kunne bli litt bedre mellom dem. Skal vi kjøre innom McDonald's og kjøpe noen burgere, Eva? De kjørte over en lang bru ut av byen. Under brua lå det stille vann. Jonathan likte å kjøre der. Han syntes det var fint å se utover fjorden. Så skjedde det noe. Først en høy lyd, metall som smalt. En svart bil foran dem vinglet, først til venstre, så til høyre, og så krasjet den inn i rekkverket. Selv om det var langt fram til bilen, var smellet veldig høyt. Bilen snurret rundt og ble hengende delvis utenfor brua. Jonathan tråkket på bremsen. Bilen skled litt før den stoppet. Eva tok seg til brystet og så på ham med store øyne. Går det bra? Eva nikket, men sa ingenting. Så hørte de noen rope. Det kom fra den svarte bilen. En mann klatret ut av bilen og haltet mot rekkverket. Eva, ring 113! Så løp Jonathan bort. Han lente seg over kanten og så ned. Først så han et bilsete som fløt i vannet. Så, litt lenger unna, så han noe rødt. En liten kropp. En kjole med prikker. Bein som sparket. Et skrik. Hun kunne ikke være mer enn 4 år gammel. Eva hadde også kommet bort. Mannen som hadde kjørt den svarte bilen, ropte i panikk. Jonathan tok av seg skoene og klatret opp på rekkverket. Han tenkte ikke lenger nå. Han bare hoppet. Han traff vannet med et plask. Han kikket rundt seg, og der var hun. Han svømte bort til henne. Hun var stille nå. Kroppen var kald, og øynene var lukket. Jonathan svømte så fort han kunne til land. Han løftet henne opp og slo forsiktig på ryggen hennes. Kom igjen! Kom igjen! Ingenting skjedde. Så, plutselig kom det vann ut av munnen hennes. Hun hostet. Jenta skalv og var tydeligvis helt i sjokk. Jonathan holdt henne tett inntil seg. Folk strømmet til. Jenta ble lagt på en båre og fraktet med helikopter til sykehuset. Jonathan sto igjen på brygga med våte klær. Han så opp mens helikopteret steg mot himmelen. Pappa,
Du hoppet! Det var Eva som hadde kommet løpende. Hun kastet seg rundt ham. Jonathan svarte ikke. Han la armene rundt henne, og sammen ble de stående og se utover vannet.